3, 2, 1, start 50, 6, venstre minus lang, 70, 6, høyre, jævlig lang. Jeg gjentar det, 6, høyre, og den er helt jævlig lang. 55, venstre minus, type 4 minus lang. Gjentar 5, venstre minus, type 4 minus lang. Til 6, høyre. Åpner over 70 og nyper 5 minus, halvlang, hold inn. Til 4 venstre pluss halvlang, nyper noe utgang. 70. 8 høyre. 70. Midt igjen 5 venstre. 50. 6 høyre lang. 100. 6 venstre lang. 100. Krøn midt til 6 høyre, ok, 250. Litt sen, 6 høyre minus 50. 6 venstre, 100. Bro til litt sen, 2 høyre minus kryp. Til 6 venstre lang, 50. Krøn til 6 høyre, 150. 7 høyre, 50, 6 venstre, hold innover krøn, 50, 5 høyre pluss, til 5 venstre halvlang, til 6 høyre over 70, det blir synlig 4 pluss, 120, 4 venstre, nyper minus forbi veidele, halvlang, 4, nyper minus forbi veidele, halvlang, til 7 høyre, ekstra, ekstra lang over krøn. 100. 6 høyre, hold inn. 50 og 2 venstre minus i veidele. Til 7 høyre, over 70 og nyper 6 over lite løft. Åpner over 50 og nyper 6 over krøn. Til 5 venstre ned. 100. 5 venstre minus til 6 høyre. Til 7 venstre, 120, kort 5 høyre, til 7 venstre, halvlang over krøn, over langt krøn, 150, krøn, 70, krøn 30, 5 høyre minus, 50, 6 venstre, halvlang, 70, krøn til 5 høyre pluss, 70, 7 høyre til krøn, til 8 høyre, til 7 venstre, til 6 høyre, 30 og rolig, 3 venstre, nyper 2 minus, 50, 6 venstre i veidele, lang, hold innover krøn, til krøn i 8 høyre, 40, 4 venstre pluss komp, 100, krøn i 3 høyre, nyper 2, hold innover krøn, til 6 venstre, til krøn høyre, 50, 6 venstre til krøn i 5 høyre minus feilkonsert, i 6 venstre, 50, krøn, 60, 5 venstre over krøn, 70, 5 venstre pluss, 40, 3 høyre nyper 2 pluss halvlang, 50, 3 venstre minus, 50, krøn til 5 høyre hold inn, til 5 venstre åpner og nyper 6, til litt sen, 5 høyre minus minus, 100, 6 venstre ekstra lang, 50, 6 høyre til krøn, 50, 3 høyre minus, til krøn i 4 venstre pluss, til 6 høyre halvlang, 100, krøn i 7 høyre, 50, 3 høyre minus hold inn over krøn halvlang, 120, 3 venstre minus, til krøn, til 6 venstre, 50, krøn i 5 venstre minus, 70, 6 høyre åpner og nyper 6 minus, hold inn, til 4 venstre minus, i 6 høyre lang, til krøn, til 5 venstre pluss, hold inn over løft, til krøn i 4 høyre minus, 40, 4 venstre, hold inn over krøn, i 6 høyre halvlang, 100, krøn til 7 høyre, til krøn minus, til krøn
venstre, 9 7 høyre. 75 høyre pluss halv lang hold inn. Til 6 venstre ved krøn OK. Til krøn 70. 6 høyre minus 50. Lite hopp i 5 høyre. Åpner og nipper 5 pluss etter krøn. Til krøn.